Velkommen til Rett før V75. Denne lørdagen så skal vi til Biri travbane, da det 25 millioner å spille om. En herlig sportslig omgang, og ikke minst en herlig spillomgang. Det NM-løp for hingster og vallaker samt hopper. Og vår tipsekspert Anders Mikkelborg, han på hjemmebane og gleder seg stort. NM-løpene som står i fokus. Kampen mellom Juliano Rags, Mr. XF Royal, ser vi fram til. Også er det Thai Gold Olympic Image som blir mye spilt i NM for hopper. Det blir et knallløp der også. Seaborn Shimona med Amanda Robertsen som kommer til Biri etter en fantastiske seieren på Jarlsberg. Det gleder vi oss til å se og sette henne inn i løpet. Er litt vanskelig, men hun kommer utvilsomt til å sette farge på det. Sjekkens gull omgangens aller største favoritt. Er det en vinner i dine øyne? Den taper ikke. Den helt overlegen sine konkurrenter. I stand til å trave 25 blank, kanskje enda fortere. Bedre enn Jesnes som står på 40 meter tillegg. Den lar seg ikke slå. Så litt tjukk og tung ut første gang på Sørlandet, men han vant på 26-tallet på en imponerende måte. Enda bedre nå, og det et godt holdepunkt. Og det trenger vi også, for det seks åpne løp utenfor det løpet til Sjekkens gull. Ja, for det skulle jeg til å komme videre til nå. Sjekkens gull, du nevner den som en klink vinner. Er det noen andre du mener bankerkandidater? Ja, Pondus i den første avdelingen går bra løpet på bortebane, står med seks strake seire utenfor Leangen, og han imponerende god. Herlig å se Arne Nilsen klinker til med Pondus, 3100 meter, jeg takler han alle dager i uken, og det et godt holdepunkt i den første avdelingen. Så det Thai Goldie som veldig feeling for vinner NM for hopp. Jeg tror Kai Hansen får sitte og styre og stelle litt i front, og det nok til at en Thai Goldie vinner løpet. Har du noe som kan overraske skikkelig på lørdag? Ja, jeg har et lokalt drag i Vestetøm 2, nummer 1 Ladies Legacy, spor 1, lynrask fra start, har imponert i siste løpet. Nå er det sprint, jeg tror Høytom kan sjokke, og han kan vinne Vestetøm 2. Og så har vi Nosler som jakter i finalen. Den står på kun 2%, står for 2% av innsatsen, en 50-åtser. Tror den vinner oftere enn det spillerne har satt den til. Og han viste i fjorårets derby at han takler lange løp, så det en av de som står klar til å overta dersom Kinkri Ole EP har en dårlig dag. Du har gledet deg til denne helgen i et år nå, Anders. Hva det som så bra med Biri? Bra stemning, masse folk, god mat i restauranten, fine løp, rask bane. Jeg håper at vi får fine værforhold i hvert fall. Det litt tvilsomt på lørdag, da står vi i fare for å få litt regn på dagen. På søndag det meldt om fine forhold, så jeg gleder meg voldsomt. Og som sagt, jeg håper på fint vær og at mange tar turen til Biri, og det gjør de. Det pleier alltid å dukke opp mange folk denne helgen. I Norges mesterskapet for hingster og vallaker så kommer King Coral til start. I sin siste start så satte han ny norgesrekord og imponerte voldsomt. I dag så det nye sjanser. Nei, han har trent normalt hjemme og alt ser helt greit ut. Hva tenker du nå om distansen som en del lengre? Nei, han har bare fordel av 2600 meter. Han sterk og tåler å gjøre en del jobb selv også, så distansen en fordel. Så har din hest fått første sporet, Geir. Hva tenker du om nettopp det? Hvis vi la det på full, så finnes sjansen for at vi kan forsvare sporet. Men om vi tar den sjansen, jeg litt usikker på. Vi har jo startraske hester på utsida, og Brekken med Juliano Rags, han har jo signalisert at han skal kjøre fra start, og det bør ikke være noe dårlig rygg der. Hvor god tro har du på seier her? Jeg har bra tro på at han på trippelen, og han kan vinne, men det klart akkurat kjempestor tro på seg, det har jeg ikke. Geir Kile ligger litt lavt med sin hest. Det blir uansett et meget spennende Norges mesterskap. I Norges mesterskaper for hoppene så kommer My Happiness EP tilbake fra pause. Nei, hun var uheldig å innlede sesongen med infeksjon, og det gjorde at hun ble satt veldig tilbake og underpresteret ved det lejlighed. Så hesten frisk nu, og hun tilbage i helt gammel form og skik, så jeg veldig positiv og glæder mig til at se, hvor bra hun her. Ja, vi har jo sett at hun veldig bra før fjerde sporet. Hvad tænker du om det? Nej, hun helt normal fra starten. Jeg kommer vel at køre med og finde en position, og så ved vi alle, at hun har en bra speed til slut. Det er vel det, som det kommer til at gå på. Har du tro på at du og din hest kan blive norgesmestre? Ja, så klart jeg har det. Jeg har en af feltets bedre heste, så klart jeg har det. Du, i finalen så har du også en spændende hest, King Creole EP. Den blir favorit, og den har også haft pause. Har den haft lidt samme problemer som My Happiness EP? Ja, det har det. Han slid, begge to slid med blodværdierne, og det satte også ham tilbage og fik ham lidt ud af takt. Så
Når det er sagt, så har han ofte trænet veldig bra i det sidste tid, og bare går og venter på, at der skulle komme noget bra løb for ham. Han står fint ind i det løb her. Han bliver mye betrodd, synes du det er rigtigt? Ja, vi ved jo alle, når han er bra, så er det en god hest, og han er vel, som jeg ser det, skal være blandt favoritterne i det felt der. Bo Vestergaard kommer til Biri med to interessante vinnersjanser. Vi skal tilbake til Norgesmesterskapet for Hingster og Vallaker, for der står Mr. XF Royal også på startstreken. Og Trond Andersen, han er nok meget sugen på NM-titelen. Ja, det ser bra ut. Jeg kjørte litt valg med på mandag, og han virket veldig pigg og fin, så det er fornøyd. Spor 5 har dere fått. Hva tenker du da om løpsopplegget? Nei, han er jo bra i veien noen ganger, så han melder det andre ganger, så er han middels, men han er bra i veien når de kjører veien. Hvor optimistisk er du med tanke på seier? Jeg synes han har vært bra i siste startene, og han trent bra i etterkant av løpet, så vi må forlåte å være litt forsiktig optimister, det er vi. Det har du all grunn til å være også. Vi skal videre til finalen. Der har du Ni Nossler, vår ekspert Anders Mikkelborg, nevner denne som en luring. Hva synes du om løpet den gjorde sist? Han gikk bra sist da. Han gikk utvendig og så på bra. Så jeg synes han gjorde en bra innsats. Og 3-1 tror jeg han så bra. Så får han rett i løpet, så er det noe til strekk. Så du er ikke uenig med Mikkelborg altså? Nei, jeg ikke det. Jeg synes han fort kan dukke opp der. Hesten har fin form, den, og personsmessig så han travet veldig fint. Ja, den synes jeg, hvis vi endrer på balansen på den. Ja, nei, så helt fort er den ikke. Jeg er enig med Anders der. Det blir uten tvil en spennende V75-omgang. Husk at det er 25 millioner å spille om da vi skal til Biri Trabane. Og det er NM-løpene da, som er de sportslige høydepunktene. Vi er i gang her på Rikstoto klokken 12.30, da får du siste nytt fra stallsiden, og så er vi direkte fra Biri Trabane klokken 13.15. Masse informasjon får du i forkant av V75-spillet. Lykke til med spillet, og ha en fortsatt fin dag.